Videokonsultasjoner er jo absolutt bedre enn ingenting, og er jo en god erstatning hvis man for eksempel bor langt fra behandlingssted og fortsatt trenger tett oppfølging. Og ikke minst så vil det jo også være enklere for noen å komme seg på en videokonsultasjon enn å skulle ta buss eller bli kjørt til behandling. Så det vil rett og slett kunne være en god erstatning for å måtte reise langt for å få den hjelpen som man trenger. Og i tillegg så vil det jo også kunne være mer tilgjengelig. I hvert fall vi som ungdommer har jo ganske travle liv, og det å skulle få behandling inn i et ellers travelt hverdag, da vil jo videokonsultasjoner være gull verdt. Da kan man smette inn en halvtime og et kvarter med behandling inn i pause på skolen for eksempel. Men så er det jo noe med det der å få den fysiske tilværelsen av behandleren sin. De synes jo at det er veldig greit å kunne møte opp fysisk og se på og lukte på behandlingsrommet og på en måte kunne være litt mer til stede. Så det vil absolutt ha både gode og mindre gode sider.